Og velkommen til Magiska Chicle over kalenderen 20. desember. Nå vi norskast vidt jævlen, og jeg pynta min sin tur, og jeg pynta jævla seg hos her. Og ganske dit jeg pynta jævla seg hos her. Ganske vi gjørstun og ljøsun og sånt, og kulun ganske. Og derfor viser det ikke noe tricks, vi er noen kulun. Og disse kulun er sånn det. Der er jo, heter sånn tre kuler, ikke akkur jævla pynt, men tre kuler i en hål i. Og en grøn og en svart. Her, hål i drøkken. Annars en høyl. Og en gull. Farva. Yes. Og omframt dette her, så skal jeg bruke en enda, eller band. Og det bare så vanlig band. Og det første som vi gjør til at hvis jeg binder disse her første kulene faste og bandet. Og så tjekker den her. Så veis. Og så skal de ha henne på kulene og hver som er igjen. Her. Og her. Så veis. Ok, nå den svarte kulene, hun fänga välvilja mittlen ta guldkulna och ta grönkulna. Ja. Bunden väl fast. Jag bär ner blås va. Och håll den upp när. Ja. Så løsner den første kulen. Og henne bor. Der henger en av bandene som pura og skala. Ja, det har vært kikse vi i kulen. Nå bare får jeg det etter hjelp, så nå stund til å glede seg vidt, så ikke jeg satt som morgen.